Hallais, folkens, og hjertelig velkommen til denne videoen. Jeg ler fordi jeg koser meg masse, og jeg har nå begynt å hoppe fra flere prosjekt. Bare for å kose meg med å bygge et hus. Men dette huset her er inspirert sterkt. Hvor kom den fra? Ingen vet. Ifra verdener som dessverre har blitt helt korrupte, eller delvis korrupte. Taket har en litt sånn typisk gammel koppangstil, vil jeg si. Bare at nå brukes det med sted, så en liten byggevri. Jeg har også satt på sånne campfires for å få et sånt her utetak. Det hender jo at jeg pynter på den måten. Og, dette er gjort i gårdagens stream, og så fløy jeg med Elytra da, for å gjøre en roundtour. Fordi, jo, forresten, hjertelig tusen takk for det raidet som jeg fikk på min Twitch-kanal i går, altså fordi jeg streamet. Det er kjempehyggelig. Jeg vil gjerne vise dere dette også, Barba. Jo, jeg fløy rett inn i en merkelig bag, og jeg trodde faktisk at Fragile hadde begynt å grave ut et stort område, for det var fylt med vann, og jeg datt faktisk opp i vannet. Men når jeg så at verdens kjønkene ikke var loadet inn, enda jeg stod stille en stund, så kjente jeg at nå må det være en bug, så jeg gikk ut av verden og gikk inn igjen. Da var alt helt ok, helt normalt. Og det var ikke sånn megahull. Men det jeg la merke til ved den buggen, det er at når jeg da entret portalen til Fragile Rock i hans base, og den buggen kikket til, så tror jeg at det er det området muligens at jeg ser da. Så hva slags type bug er det? Veldig merkelig. Som dere sikkert legger merke til her, så er det sånn at koppangen slo seg løs i går. Jeg visste absolutt ikke hva jeg gjorde. Det eneste jeg visste var at jeg vil ha en slags rundel, hva det kalles, med en slags pynt, men at det skal være lampe. Så bygde jeg meg opp for å sette på plass lampene, men da så jeg jo at jeg kunne gjøre noe annet. Så dette er bare noen ting jeg har lekt med, og når alt dette da var laget i kun stein, så tenkte jeg at det er noe i koppangens hue som gjør at hun ikke liker helt at det bare stans her. Så det jeg har gjort er å adde litt sånn her podsol. Det tenkte jeg meg. Kan vi få i gang dere igjen på et vis? Må jeg hoppe til neste sang, eller? Ja, jeg la til en ny sang, så det er derfor. Ja, jeg ser den. Kan vi hoppe dit? Er det greit, eller er det klikk? Never mind. Så sånn her har jeg gjort det, og det er som sagt inspirert av gamle verdener. Jeg tror, jeg undres på, er det samme verden egentlig at jeg har blitt inspirert av ting og tang? Fordi det dere ser bak meg her er noen ting lignende som jeg da gjorde. Jeg lurer på, er det samme verden? For det var Illagers Eden, var det da vi fikk Bedrock og Village & Pillage-updaten, det er veldig mulig. Jeg gjorde sånn vanngreie da, som ingen kan huske, knapt jeg. Men det finnes video på min YouTube-kanal, og det hender for mors skyld at jeg også ser på det, fordi jeg trenger også inspirasjon fra ting og tang. Og hva er intet bedre enn ting man har gjort før? We got the night, yo. Så langt så har jo ikke skjedd noe merkelig nå. Og jeg ser at det jeg trenger nå, det er outlogs. Det hotellet, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre der. Kastet vann over huet ved at jeg lagde detaljer på utsiden, og så stakk jeg av. Jeg skal prøve å komme tilbake i vakker dag. Men jeg kjenner jo også at jeg bare må gjøre ting som er gøy. Der har jeg glemt å sette en blomst til en plante. Og det begynte med at jeg vil ta vare på. For det der har ikke jeg gjort. Det er naturen som har gjort det, og jeg synes det var så gøy. Så jeg kapslet den inn. Men når jeg gikk ned, så jeg at dette kan jeg ha noe gøy med. Så jeg har gjort dette, ja. Pynta utestedet med et sånt heisted. Så her kan man liksom ta sin tur, og så kan man se på alt som er gøy. Der oppe er det litt sånn pynt. Greien er at nå er koppangen straks tom for deilig tuff. Deilig tuff. Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle bruke opp alle de kjulkerne med tuff. Tuffelig tøffelikus. Men det har jeg gjort. Og bare så dere vet, jeg skal også vise, har jeg med meg en seng? Du vet, koppangen gjør jo aldri det hun skal, hvilket er typisk i en video og en stream. Og når jeg endelig kom til poenget, ja, da har det gått masse tid. Dette har jeg sikkert glemt å si. Velkommen til denne videoen. Kanskje jeg har sagt det. Hvem vet? Jeg husker ikke.
Så jeg skal altså bygge videre, wow, på det huset. Men jeg vil også vise deg en grei. Jeg skal straks gå inn dit etterpå. Og det at når jeg bevegde meg rundt her, så ser vi gamle markeringer. Og når jeg sier markeringer, så betyr det så mye som at Koppang har markert området en vakker gang i tiden, for lenge siden, kanskje over et år siden, I don't know. At det her vil jeg bygge hus, og det ikke hvilket som helst hus heller, men det sånne her type hus. Når jeg da kom på butikkene med dyr som lamar og kameler, så ville jeg jo svært gjerne at det skulle finnes briderhjem litt rundt omkring her. Jeg synes det veldig gøy med den gamle gode bøggen her, så jeg har liksom veldig lite lyst til å fjerne det. Derimot så tror jeg at jeg skal remake det stedet og sette en eller annen type dyr inn der. Jeg vet ikke hva det måtte være, kanskje en kanin, I don't know. Vi får se om jeg får noen levende dyr inn der. Her jo skoleområdet. Her mangler mur, så det skal jeg gjøre etter hvert. Dere ser at Shopping Street, den faktisk bare på den andre siden. Åja, jeg visste ikke at det var en skogsbiom. Der rant det hunder ned, ja. Men det har vi jo. Det veldig gøy med de hundene. Mange ganger så klarer ikke dyma bare må ha dem, for at de spåner ikke så konstant. Og det jeg har lagt merke til at tydeligvis ulver, det ikke så, de spåner ikke som andre dyr, liksom. De nærmest sjeldne, hvilket gjør sikkert ekstra gøy å prøve å få til de der, hva heter det? Hva heter de greiene? Ikke achievement, for dette jo PlayStation. Trophies heter det. Det det samme som achievement. Med mindre de har endret navn på det, og det vet vi ikke jeg. Så jeg skal bare binde de kibiske vovene et sted, for det jo litt gøy da. Og så jo de... ikke sant? Hvis jeg utemmet, tror dere da at koppen kan gjøre noen ting gøy med de? For nå nå de spåner vel ikke de. At jeg lager briderham, og hunder jo ikke noe man setter i en dyrebutikk til salgs. Så se om jeg har gjort det med kaniner i Minecraft-verden, så beklager jeg det. Vi får late som at de kommer fra en eller annen plass, da. Så gjør man ikke sånt i virkeligheten, da drar man til en oppdretter og skaper seg om det hund, katt eller hva det måtte være. Her det jo lamar igjen. Jeg klarte ikke å dy meg, herlighet, sier jeg bare. Så hvis jeg har begge dyra... Hva? Åh, jeg er der, ja. Så kanskje vi allerede har konkludert med at her skal det være et hjem for hunder. Kanskje dette valpebingen, siden den ikke så... Hva? Nei! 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 Nei, nei! Nei, dyra mine! Jeg hadde... Hallo! Jeg glemte... Nei! Hallo! Nei! Jeg vet at hull Hallo! Nei! Tragedie! Nei! Nei, nei! Planen gikk rett til innom You Know Where, og der fyker en rev. Hva skal vi gjøre med det da? Nå jo de aggressive imot hundelundene. Og hvor hadde jeg dere... Anyway, I don't kind of have time for this. Hvis vi kapsler inn... Nei, men hallo! Slutt nå! Jeg skulle liksom ha beskyttet... Au! Hva? Hallo! Du, nei, nei, nei! Jeg har bridet disse dyrene... Nei. Altså, jeg tror det game over. Kan du... Hallo, dyr! Jeg hadde det gøy med deg, tror du det? Oi! Kan vi få disse dyrene? Å nei! Hva er det jeg gjorde nå? Nei, hunderdyr! Hei, hei, hei! Kom her! Sånn, ja. Vi må flytte dyr. Sitt, bli, dekk! Hallo? Hvor det du har bunnet den? Rest in peace! Nå skjønner koppangen veldig lite. Jeg ser at du har det på den. Where are you? Men... Løs jo... Hva? Det den? Excuse me, Mio. Sier koppen hver gang det nå. Ei. Ja. Gotcha. Kom her! Nei! Nei! Nei!
Kappangen feid all the way to do the thing she wanted to do. Sitt, dekk, bli, du var så gøy. Og jeg som avbryt de dyra for at jeg skulle ha... Oh. Don't have them close to a doggy. Døde dyret. Hva er det du skal nå? Unnskyld meg? Hæ? Hva er det dere vil nå? Åja, jeg visste ikke at dyret var ved liv, jeg. Det er mitt dyr. Mitt dyr. Gå vekk. Bort. Kan du, det er rart dere lever, sier jeg bare. Kom her. Nei, kom her. Vi må ha dere vekk, dessverre. Kom. Ja, kom her hit. Hvor skal vi ha dere nå? Det kan ikke være nærheten av der er hunder. Det tenkte ikke jeg på. Sorry, folkens. Og her mangler vi en mur. Kan dere sitte her, Topsy? Hva gjør vi med dette? Et dyr. Lurer på om du hadde arvet de fargene. Det tror jeg vel ikke. Er det sånn med lammer i Minecraft? I så fall er det gøy. Kan vi gjøre sånn? Og så gjør vi sånn. Jeg tror folk glemmer at det er lamar. Kan man gjøre sånn her med? Og de blir med minst 5 stykker hvis du har det. Åja, er dette en vandring à la trader? Lama? Interesting. Det er jo veldig interessant da. For en ting som går an med vandring trader lamas er at man faktisk kan bride dem. Det kunne man ikke i føretiden. Jo, som sagt, disse dyrene kan du dra med deg hvis du trenger litt storage. Og du er nesten i starten av en verden og har en sånn biome i nærheten. Akkurat som har folk glemt at vi har noen ting som heter for esler og muldyr. De kan også ha en kiste på seg. Så hvis dere trenger litt ekstra storage i starten av en verden stort sett, så bruk de dyra. Det er veldig gøy. Og dør de? Ja, da skaffer du deg nyen. Det er ikke så mye annet å gjøre vel. Alright, kan vi going back to the... Ja, akkurat. Kan jeg få tilbake mine uheldige blokker? Det er jo mennesker her også, sa vi. Koppangens beste venner. Jo, jeg gjorde da en round tour i går. Og det er jo veldig... Jeg vil jo ikke gjøre dette på nytt. Det har jeg ikke lyst til, for dette var bare så gøy. Da skal vi tilbake til huset som jeg lovte. Det blir tydeligvis 3 etasjer sånt, med en liten... Skal jeg kalle den vri? Jeg er litt usikker på... Jeg har jo lyst til at dette skal bli en stue. Det kan hende det blir et lite toalett der. Yes, dere kjenner koppangen. Er det noe koppangen liker å gjøre i Minecraft? Helt fra starten omtrent. Så er det bygge sted hvor folk liksom kan gå på do for... Ellers så blir jeg frustrert med tiden. Jeg vet det er Minecraft og det er et spill. Men jeg kjenner trangen til å ha et bad. Men vet du hva? I gamle dager så hadde man jo ikke klosett med vann. Da hadde man noen ting som kaltes for en utedo. Og koppangen har utedoer i denne verden. Den er glemt bort. Er i nærheten av mitt eldre fort. Yes, der har dere den. Og derfor så gjør koppangen bad. Jeg elsker å bygge bad i Minecraft. For det er noen ting som jeg in real er veldig opptatt av. Og hvorfor er koppangen opptatt, lurer dere på. Medan jeg snakker om det, skal jeg faktisk, hvis ikke jeg allerede har gjort det, eller? Hva er det koppangen så? Å ja, det er ikke så er at det er jo blitt gjort. Så da er vi ferdige med denne blokken. Sorry meg altså, folkens. Koppangen de syr i. Hvor er det koppangen har sånne her da? Der, ja. Så da er det der vi skal fike på nå, ikke dette her. I'm so sorry, people. For alt det syrre som koppangen klarer å komme på her. For da er det her vi skal jobbe med nå. Og det der er just in case of uheld. Ja, da koppangen skal vandre i vei i dag, må jeg gjøre en viss ting in real, og det kan ikke vente mer. Jeg har ikke orket å gjøre det tidligere. Oi! Oi, kan vi gjøre sånn? Aha, podi solis. Nå har dette blitt en roteboks. I am so sorry for everything you see. Jeg skal prøve å huske på å rydde det. Når jeg er ferdig. Aha. Da er det dette jeg skal holde på med nå.
Ja, og så må jeg jo, jeg kan jo prøve å huske på å bygge rom også, for jeg tenkte at jeg skal bruke denne loggen. Jeg får heller høste inn nye klær, trær til hotellet. Jeg tror at når Koppangen har det sånn, hun blir jo lett distrahert av ting, men går fra én ting til en annen, så er det faktisk veldig vanskelig for å gå tilbake til det prosjektet jeg egentlig skulle gjøre meg ferdig med. Så hva med markeringene utenfor hotellet? Vet du hva? Beklager, folkens, men jeg tror jeg skal fjerne det som skulle bli et basseng der. For jeg merker hvor lite lyst jeg egentlig har til å gjøre det. Hotellet eksisterer, ok? Hva skal jeg gjøre med toppetasjene? Jeg har undret på i disse dager, faktalaktisk, på å bare bygge et lager og liksom bli ferdig med stedet, og heller prøve å gjøre ferdig den der dekorasjonen på utsiden, hvis man kan kalle det det. Dekorasjonsdetaljer. Og jeg har så lyst til å bygge flere vanlige hus. Så jeg, ikke engang Koppangen er sånn som klarer å holde seg til ett prosjekt i altfor lang tid. Og her, veit du, nå kan jeg gjøre det Koppangen faktisk har lyst til. Dette har dere sett meg gjøre mange ganger før. Yes, det har dere, ja. Så da har vi litt sånt. Men jeg tenkte å gjøre det samme her, da. Her vil jeg nok ha en luftig stue, kanskje med en liten kjøkkeninndeling. Et eller annet sånt. Og så må vi finne ut hvor skal vi ha badet. Jo, jeg tror jeg skal ha den borte der. Og så trenger den her enslige personen et sted med gjesterom, for du veit aldri med fremtiden. Og Koppangens regel er, selv om den personen kanskje er både enslig og bor helt aleine der og da, hva med i fremtiden at de kanskje pusher for seg kjæreste? Da er det jo veldig ok å ha et gjesterom som den kjæresten eventuelt kan sove på. Men kanskje, jo, jeg, soverommet er jo stort nok, da, så la oss si at de sover i samme rom. Men så får de en liten kid. Da er det jo greit å gjøre om et gjesterom, for det går an. Say, Koppang was thinking about what in the what. Der, ja. Fordi jeg syns det er veldig koselig med sånne der ting. Og her skal vi altså da ha. Men dette er jo veggene inne, not the outside. Å nei, det er feil grei. Så det Koppangen egentlig skal, er å bygge litt vegger. Og så har vi, nei, det er feil type glass paints. Jeg vil gjerne høyt opp. Vent litt, vet du hva? Siden Koppang skal gjøre sånn, så er vi nødt til å hente en ingrediens til. I am so sorry for all the sorrow you see in Koppang doing. Syre-duri. Vi må jo ha sånne, da. Sånne saker som dette her. Jeg ser god ryte. Jeg begynner å bli litt sånn halvtom for disse sakene her. Let's do what we are meant to do. Vent litt, har vi ikke den boksen med oss med leather? Vent litt, nei! Nei, det hadde vi ikke. Eller, nei. Since you are full of weird stuff anyway, let's do that. Bare 18 minutter. Ok, la oss skynde oss på, sånn at du kanskje får lov til å beholde denne videoen uten å miste interessen. Ja, her har Koppangen gjort en gammel vei, og inspirasjonen til denne veien her går rett hjem til Madon 91, som gjorde det i en, jeg undres på om det er en av samarbeidene det er snakk om egentlig, som jeg er inspirert av å gjøre ting av. Jeg elsket de trappene hun gjorde den gangen, og siden har jeg bare tatt til meg det. Akkurat som at hun inspirerte meg sterkt med at hun lagde det der babyrommet her i denne verden med en sånn babyseng, og etterpå så har jeg bare tatt en inspirasjon med meg, og sånn skal det jo være. Hvis man finner noen ting inspirerende, så ta det til deg som idé. Det kan være veldig lurt, faktisk. Da skal jeg opp hit. Å ja, vi er der nå, ja. Ja, men da går jo sangene videre, da, ja. Jo. Surekoppangen må gjøre dette først. Og vi skal altså ha et bad. Og det er jo veldig hyggelig om badet ikke er for lite. Ikke sant, folkens? Ja, så oh my god, what she is thinking of. For da må vi gjøre en sånn her grei. Er du en sånn grei? Ja, du er en sånn grei. En sånn der sprus. Som ser veldig ut som dark oak, sånn sett. Ok, så der har vi rommarkeringen, at det der blir et bad.
Så da må jo kompanjongen bare tenke seg hvordan dette skal bli. Jeg tror vi gjør sånn. For hvis det da skal bli en sånn grei her, så får jeg visst gjøre det sånn. Her skal det bli et vindu da, med andre ord. Det er derfor kompanjongen gjør det sånn her. Oi. Jeg ser jo omtrent slik hva jeg gjør. Jeg sorry meg, folkens. Da blir det flere sånne her da. Hvor er blitt av mine allies? Jeg har sluttet å orke å prøve å hente det hit, for at de surrer seg inn i alle andre steder. Og jeg vet ikke hvor det er, han liksom. Sånn. Der skal det bli enkelt og greit sånne her. Og så må jeg bare bestemme meg, hvor skal dette vinduet være? Fordi jeg tror, jeg må tenke meg om litt. Og hvis døra blir der borte, så må dusjen kanskje bli her borte, og da vet dere hva. Da tror jeg bare gjør sånn. Her blir en vegg. Ok, da har da har koppangen bestemt seg at her skal det være en vegg. Og koppangen er en glad person. Med fullt av ideer. Det er bare det som er det hovedproblemet. Alle ideer, koppangens dårlige minnekort i dette huet, gjør jo at jeg glemmer meg litt bort. Som igjen gjør at jeg har veldig lyst til å gjøre det der da. Jeg tror det er derfor jeg er litt sånn lett å distrahere. Hvis jeg virkelig har lyst til å gjøre en ting, så er det det jeg gjerne gjør. For jeg er liksom redd for å glemme ideen igjen. Men er det virkelig sånn? Det vet vi ikke. Ok. Ja. Det er det jeg lurte på da, hva som det skal bli her. Jeg tror at vi gjør sånn i første omgang. Og så skal det jo være et vindu her en plass. Og den skal jo liksom være, det er det som er så vanskelig nå. Og skal koppange gjøre? For da skal den egentlig være litt sånn. Ok, vi gjør det sånn. Ja. Og så gjør vi sånn. Har koppangen funnet ut av greiene sine da? Det håper jeg. At det der skal være et vindu, og de vinduene har jeg jo ikke med meg akkurat nå. Det er liksom en markering for en annen greie som inspirerte meg. In real, når jeg går forbi, eller går tur, eller er i byen og sånn. Da blir jeg sterkt inspirert av en eller annen ting. Nærmest hver eneste gang, og det har jeg blitt i disse siste turene som jeg faktisk har tatt. Og en av det er jo at vindueskarmene som jeg så var litt sånn mørkebrune. Og jeg vil prøve å få det til nå i Minecraft. Så hvordan skal vi få det til? Jeg er litt usikker. Annet enn at jeg gjør det sånn. Og later som at dette er en slags vindueskarmgrei. Har det et annet navn? Da vet ikke koppangen hva det skulle være for noe. Så jeg håper det gir en slags forklaring på hvorfor ting ser så rart ut her. Sånn, ja. Oi, hva? Vent litt. Oopsie-daisy. Det er veldig lett for å bli oopsie-daisies der, altså. Så der har vi altså et vindu. Nå gjør jeg bare litt sånn. Så ser vi ikke hva jeg skal gjøre. Så akkurat nå så har jeg det kjempegøy. Det skal bli flere hus her, altså, som jeg sa. Fordi nå har jeg på sett og vis da, tatt opp et gammelt prosjekt. Jeg var veldig glad for å skrote. Men det er jeg veldig glad for, at jeg ikke tok bort de markeringene, for det gir meg jo en idé om at her kan det gjøres ting. Her er ikke noe mur, men det kommer etter hvert. Jeg trenger mer tuffel og tøffelikus, det er ikke så mye igjen. Og det som er det vi gjerne gjør på fremsiden der er vannet, sant? Jeg skal snart prøve å huske på å vise dere den. Her hadde jo vært artig, Peder, med, hvis du får det til på et vis da. Hva blir det da? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Da gjør vi det sånn, folkens. At det her blir det også vinduer, men det skal bli store vinduer. Og hvis man vil ha det ned fra gulvet, så er det ikke annen måte å gjøre på enn å ha det sånn. Så da gjør vi det sånn. Men her oppe vil jeg gjerne gjøre den nye lille vrien. Jeg er litt usikker her og nå hva jeg skal kalle denne vrien. Det er ikke sånn at jeg er proppfull av navnideer. Som vanlig er jeg ganske ideeløs når det kommer til navn. Jeg tror jeg skal gjøre sånn, og det kan hende jeg gjør sånn på der nede også. Det betyr at det her skal bli en liten vegg.
Så dette huset her jo ikke helt sånn moderne. Så jeg kan ikke kalle det for moderne hus heller, men det en slags artipedeshus. Taket ikke av det fineste varianten som eksisterer. Men det et tak. Det det viktigste at hus har et tak, ikke sant? Spesielt med tanke på at før i tiden så gjorde Koppangen bygninger selv store, men taket kom aldri på. Og etter hvert så sa jo vennene mine fra at du, nå har denne verden begynt å bli så gammel, du enda ikke satt på tak, skal du ikke gjøre snart? Og jeg bare, ja jo, og så ble det aldri gjort. Det en tid som Koppangen angrer svært mye på. En dag så sa jeg sånt her til mine venner. Jeg lover at for hvert hus jeg bygger, så skal det bli et tak uansett hva. Og etter det så har det blitt sånn. Mm-hmm. For det intet hus uten tak, vet du. Skal vi se. And the time is just all right, ski. Og siden jeg har babblet om en sånn type grej, her vindueskarmene, jeg håper at man klarer å forestille seg at dette sånne vindueskarmer som Koppangen tenker på. Jeg jo en person som full av fantasi. Det har jeg alltid hatt. Og det jeg har funnet ut i senere år at denne fantasien superduper å ha i et spill som Minecraft. Fordi da får jeg ofte ideer, men ser jeg for eksempel en annen YouTuber, eller Twitcher som jeg liker å kalle det, bygge noen ting som klarer å inspirere meg, så tar jeg med meg den inspirasjonen og tenker på hvordan det bygger noe lignende. Hva får jeg til? Og jeg er veldig glad hvis folk klarer å inspirere meg på den måten, for det ikke bestandig at det skjer. Hvis jeg for eksempel ser en Minecraft-verden og kjenner at dette ser litt for kreativaktig greie ut, så inspirerer ikke det meg. Men det gjort i survival, da det stor sjanse for at det som blitt gjort der, det inspirerer meg. Samme gjelder når jeg litt moddet Minecraft, så har jeg lett for å falle ut av inspirasjonsgreiene der. Jeg beklager, men jeg ikke så veldig interessert i moddet Minecraft. Dermot så har jeg jo begynt å godta litt sånn, hva kalte de folkene det? Plugins? At det ting har litt annet utsendebar, men det fortsatt nok så survival. Selv om det enkelte ting der som jeg ikke liker, som for eksempel at det godtatt å teleportere. Det godtatt å gå i denne spectator mode, som tydeligvis helt ok på Java, men på Bedrock så det en cheat, og alt som gamer sier en cheat, da det liksom automatisk en cheat for meg. Og da kjennes det ikke helt sånn legget ut. Alright. Så nå har jeg gjort de vegne. Skal vi klare å smekke inn? Mm-hmm. Og går vi på den der 30-grensen? Så her det allerede vinduet som ser sånn ut. Og det jeg glemte nå da, jeg så lei meg for at Koppangen en sånn der som glemmer ting hele tiden. Vi skulle lage rom. Gjør det før vinduene. Jeg trodde det var høyre. Eller skal vi la dette bare forbli et luftig hus og rom? Hem. Vet dere, det er nesten farlig at Koppangen sier hem. Og så hadde jeg ikke med meg sånne ting på pris senere. Ok, I promise. Nå får vi se å gjøre det rommet Koppang snakket om, så kanskje hun får surret seg i vei in real. Hele kroppen min har jo ikke lyst til å fike ut. For det første, jeg elsker regn, men å gå ute, det ikke akkurat så veldig noen ting Koppang har lyst til. Anyway, min energi jo ikke på tipptopp i disse dager. Men jeg burde nok å pile av gårde, eller så blir det ellers. Så etter videoen så blir jeg litt opptatt i dag, og så det kjempeplaner her om å gjøre en stream. For jeg tenker ikke å gjøre så mye annet i dag, det ikke sånne planer. Jeg prioriterer ting in real først, for det svært nødvendig. Men akkurat nå så kan jeg ikke se på meg at det så veldig annet som trenger å bli gjort. Så da det stor sannsynlighet for at det blir en stream senere i dag på min tid Twitch. Ja, Twitch. Jeg sa det ved feil første gangen nå. Så hvis du har lyst til å følge med på alt som skjer i Lasop, en verden som 3 år og 7 måneder gammel, så må du gjerne klikke deg inn på min Twitch med samme navn som på YouTube, nemlig Lady Koppangen. Og jeg tror det til og med fungerer og når du skriver inn i søket at du bare skriver inn Lady Koppangen. Og for de som ikke skjønner hva Lady betyr, vel, det ditt problem, ikke mitt. Men til de av dere som forstår det, så forstår dere sikkert hvorfor det et sånt navn på da. Klikk dere inn og trykk gjerne på follow. Det hadde vært så ekstremt hyggelig.
Så ses vi. Og trykk også på notifications, så går du ikke glipp av noen ting. Og når det gjelder YouTube, ikke glem å like videoen og subscribe. Det hadde vært kjempehyggelig det å kommentere hvis du føler for det. Vi ses nok en helt annen video eller en stream. Hvem vet? Kanskje vi ses i streamen senere i dag. Jeg tror det er på tide at koppangen fyker i vei. Så, hjertelig tusen takk for at dere så på denne videoen. Ha det bra, folkens. Hei og hå. Jeg skal bare ta en liten kjapp titt på dette huset. Kan vi gjøre det sånn, tror jeg? Yes. Dette liker koppangen. Se på de vindueskarmene, folkens. Det er sånn koppangen hadde håpet på. Ja, jeg skal bare stelle meg i et trygt område. Så ha det bra, som sagt.